Det kulten som gjør at malvergen til FC Suðuroy, Stanislav Kusma og finnes ilte fingeren ågreit. Men vekkre var han ikke reipa av, og lojkjenten i egen jeg spiller fotball, var det ikke særlig. NSÍ kom 8-1-0 i fyrre halvleg ved brottsparske som Christian Høgni Jakobsen sett i malet. Tøy verre hever opptøkket tåle, ikke finnes tæmyntene vi. Vi jo i 17. halvleg, og FC Suðuroy røyner at jauna. NSÍ kommer til eisene til Malmö og Leikar. Hein av lætsene byrjar alloppe, som endar vi at Christian Høgni Jakobsen røyner seg. Disteren var mester av vanlige vekkrenon og førte til stunden til herlet spil. Domaren Rune Gorpo førte å kjøtt sissa venjarar og leikarar. Og i tøyene som domaren hever lagt at treat fær FC Suðuroy måleikan. Frysparsk utanfor 16 meteren, men bølteren fri ut til hotna. Hotna sparske kommer inn 4, og domaren sier at onkur NSÍ-leikare hever gjørt brottsparsk. Her det så brottsparske fra Jon Krosla Poulsen som trykker i FC Suðuroy til øyne sti mot NSÍ. Distren enda i 8-8. Kvørst av linene du finner nekka sti undan distren, og kanskje ovanta var det bjøyna fjersuleg i trust og abemålet fra disterbyrjan. 13 minutter farnig. Mass hets i røyns vid skåte, bølten støkker ut etter, Mass får en møllaga trett, og her takkar han 4 og legger på øyne 8-8-0. Vi øyne til kjent å avfram å legge trust og abemålet, men hesa fyrst byrst ikke borsrur. Sandøyengen 8-4 holdeik, og i øyne 14 minutter Mass hets i Astruba spil. Fer fra vi atler i abeverene, vi øyne 8-2-0. Argir kom ut til annan holdeik som et nytt liv. Alex Mellomgård sender han lenka bølten i 16 meteren, og skjønner hørt, men vi syner av. Etter hotna etnast å få håla målskjøttingen til AB. Gunnar Harald sender Hakstor og fer Mikko Monen til 8-2. Best tror jeg måtte skjøtten i ringas som AB gjør seg alt av. Nikolai Eriksen, og så skal Streymur og Kjøpstad bare sitte fotene. Jeg lager 2-2. Men jeg lager værer ikke lunge. Bjørn og Fjers for hotene. Bølten enda til Michael Hense, som lobber bølten opp om AB-verina. Bojan Sivic, Bjørn og Fjers 8-8, 3-2. Argir vil ikke lette Bjørn og Fjers for stavjene sikre tørre heimavettle. Morten Hørg finner Styro og Kjøpstad, som skårer seg 4 mål på 2 dyster. Jeg løper 3-3, som også var enda med støvende i dysten. Og begge AB og Bjørn og Fjers og jeg NSÍ Runavík. Streymur legger brakla 4 og langt i første minutter Arnbjørn Hansen nærvi, men Jakob Mikkelsen bjergar. Fyrvirrende landslismalvergen skulle vise seg over en gaur atas til skanse til fullføringen. Tog i samme allobe står bjergar Jakob atter. Sondalagsmenn Korto av i 4. halvdje, og da det før i allobe var Kausen sett bant mot malen, og flere fyr var nærvi. Det var ikke nek UFA bjør på i 4. halvdje. Hetta skådet som René Torgar med i fotla langfria bjerga var besta rønten. Anke Malkjem 4 stedjen, 0-0 ta færre var til halvdags. Felix Lee og Sondalen heldt fram at trusht i 17. halvdje. Arnbjørn er en støv høttan, men alltid verger Jakob 4. Da 5 minutter lagt av 17. halvdje braktar Loksens til gestnon. Beste leikaren til Streymur, Peter Dam Jakobsen høkker til. Jakob Holbjergar. Peter fengar bulten atter, legger en 4 her Bjarni Jørgensen for panna. 8-0. Etter mål gir Hans Paulus Samuelsen nærvia dødja. Men en fyrt kommer Jakob vel ut og Bjergar. Da 20 minutter etter at dysnon kommer Rekvi Jakobsen og Vødlen. Og han nærvi beina veien. Da kommer å byte i alloptja og UF etter utskiftingene. Og heimalig kommer resten til flere gauer Malmø-legger sørste løtene av dysnon. Så vi det sanneste minuttet av vanlige løgtøyne.
Rinne Torkar bjargar skådene fra Karl Løtjen. Rekvi skjøter og fer på en bølten innom strikene. 8-8. Og givet tog inne for ujeft for risamøvlager. Først størbrekker Rinne skallerne fra Øsse Dalbo. Og så igjen i Rekvi atre på spil, men skåter rekker innarsøyene av ståndjene. Det ender 8-8 i Fuglafjørður. Distri mittel Víkingur og Hoppe som ble avlyst annan påskade var lagt i Sarpogeri og i Jar. Møsterner ur Hoppe hadde vært finnet 8 stig i første disten mot FC Suðuroy, så det hadde ikke råd at tape hentan disten. Og det er resten havna menn som kommer til første stora malmølagan i disten. Andro av fløten spiller Levi Hansen fikk strujan i halvnån, men Gesatori kommer vel ut og bjergar. Så igjen det andre som vil spalte fruer, kommer halt inn i 5-meteren, men atter fra Gesatori skådde balten bort av Vandalai. Og hinn enda noen teker Sonny Olsen fruspark. Inn i broststeinen finner Justinesen Hakster, og Marcin David må i fotla langt fyrir at bjerga. Anker Holver Malmølager var etter ta som etterværa fyrir halvdje, men mal kommer ikke. Som Samuelsen har første verlig røntna i 17 halvdje, men atter i Gesatori her han skal være. Marcin David i hoppmalen slapp øyne i røyna seg, her bjergar han skåtene fra en pura fruen finner Justinesen. Havas målagene var til stier, så kommer han ikke mal det Sarpogeri. Víkingur og Hoppe får 8 stig i part. Tvei velopplagt lir renna inn og over av Øtløy, Gundadale. Bæje vunnet første disten i Kappingar Arnon. Det hendte tog ikke nekk første 20 minutter, men i 22 minutter fer B36 på bolten ut i 8-turs male. Male vil tog koldt. Speklia kommer opp i 8-turs inn i disten, og i senast 5 minutter i 4 halvleikje får at flere hotna spørsk og eisne Malmö-leikar. Johan Peter Poulsen, ein goa møvleika, utan en eka spyrs på tru. I 8-turs heldur av at trusta. Keita ein risa møvleika, men Meinar Johansen bjergar. Fjallvenjaren kjappe 36, Sigfrid Clemensen og sagt vi syna leikarar i halvleikjenon vita vi det ikkje. Men det et annet B36-li som kommet av Øtlen. Annar halvleikor 30 minutter gammal, og nu rykker kontra maskinan tjata med Fuito, Barur Olsen til 8-0. Og 4 minutter settene, atter kontra. I 8-trusverjan har vi glagt Jakob Borg. Og han takkar 4-2-0 til B36. Håast Johan Peter Poulsen fær sitt settna goda kort for jo harlet spel, så meknar på 8-trus av Minka og Monen tar i 24 minutter og vakter. Paul Johannes Justinusen fyrir på 8-trus. Og bare 1 minutt settene Keita om å javna til 2-2. Men så fer B36 atter i kontra allop. Først Jalgrim Elter, og så fer bare Olsen-bølten, og han skårer så settna mal. Ikke så gale tja bare, til mittel avskårene landslivsvenjaren Brian Kerr. Distren endar 3-1 på 36, og på 8-trusleikarne kunne ira seg om at det ikke gagnet å syne malmåleikar bedre.